Programmet presenteres av Venus Olay. Fem blad som barberer nært. Og snarveien til Bernesaus fra Fjordland. Det samme hotellet. Det samme bassenget. Men to priser. Hvorfor betale mer? Bare velg ditt ideelle hotell, og Trivago viser deg hvor de bestiller til den beste prisen. Hotell Trivago. Jeg har lagt for mye energi i deg til å gi slipp på deg. Dumt deg, du kan stå på meg selv om det er tomt her. Som vi kan gjøre det om igjen og om igjen. Som du kan komme igjen. Bare kom igjen. Til deg er følelsen vår. Føler det føles så bra å gi og ta. Bare på det man har. Virkelig sunt hår er ingen tilfeldighet. Det er resultatet av hengivenhet og forskning fra Prove. Pantene Repair and Protect med keratinforsvar reparerer 99% av skadet hår for et hår som ser så sunt ut at det skinner. Pantene, nummer 1 i verden innen hårpleie. Hallo, her er damen Siri. Blenda Sensitive er jo parfymefri og anbefales av Astma- og Allergiforbundet. Nå har Sifo testet vaskeffekt, og Blenda Flytende tester bedre nøytral flytende. Blenda Flytende vasker strålende rent helt uten parfyme og fargestoffer. Nye Blenda Flytende, enda tøffere mot barneflekker. Fortsatt like snill mot huden. Nå lanserer vi Feriesurf EU, så du kan surfe uten å betale mer enn 29 kroner dagen i hele EU. Aktiver i dag. Send SMS med bestill Surf EU til 1999. Trygg feriesurfing, bedre opplevelser. Lag en ordentlig middag på under 15 minutter. Kok opp Toro Bergensk fiskesuppe. Tilsett den fisken du ønsker. Ha gjerne i vårløk og strimla gulrot. Topp med litt ferske reker. Din egen fiskesuppe fra Toro. We've endured a lot. We're still standing. Fire! This is a mistake. Defiance. Søndag 21.30. På Viasat 4. Bak enhver drøm. If this girl were the last piece of pizza on earth, I would lick her so that no one else would eat her. Finnes det en første dame? We want your vote on my education bill. Be a doll and fetch me a Sazerac. Som alltid får det siste ordet. Sometimes in life, you just have to go for what you want. You are a sad, mean, awful man. What do you say? We have a deal. Det hvite hus har aldri sett bedre ut. 1600 Penn. Søndag 19.00. På Viasat 4. Enten du er fjellgeit eller strandløve, så kan du se TV når du passer deg best i sommer. Vi gjør det mulig med vår nye play-app, som til og med er gratis. Her er det klart for enda en halvtime med How I Met Your Mother.